Maggan! Hva er klokken? Hva faen er klokken? Jeg tror vi forsover oss. Åh, fy faen, hva bakis jeg. Jeg er 34 minutter kvar til dag i går. Jeg kommer ærlig komme opp til krav for så mye jeg har takt den. Ja, det blir bra, det blir bra. Helvete, Maggan! Er du i lägenheten ens? Nej, jag får duga. Nej, jag får köpa byxor på T-centralen.